I dag har vi studenter fra NMBU som studerer naturbasert reiseliv. Og det er kjempegøy at de har lyst til å komme til Hallingdal. Vi er helt avhengig av reiselivet for hele næringslivet vårt. Så derfor så er hvordan vi utvikler reiselivet i vår region så utrolig viktig for hele utviklingen av regionen vår. Så det at vi da kan få kompetente studenter som kjenner og forstår hvordan de ulike mekanismene fungerer og støtter opp på hverandre, vi er helt avhengig av det i fremtiden. Bruk de kontaktene du har. Ta en telefon, møt opp, ta en prat og fortell om den kompetansen du har. For jeg tror det er veldig mange som synes det er spennende å høre om det du kan bringe inn i de ulike bransjene. Så bruk nettverket ditt og tør å by på deg selv.